Poi alle loft staff, vieni sta, che te la chiesa Lei è tua laichetta. Hallo alle sammen, og velkommen til min kanal. Som dere så det der, det var noen klipper vi hadde der. Vi er der på et nytt sted nå. Som dere ser her, rundt der er mamma og pappa, og de drar fra meg. Det er så bra. Ja. Og jeg kan vise dere de der fiskene når vi kommer til hytta. Ja, igjen. Og ja. Der ja. De dro fra meg. Og etter denne videoen så skal det kanskje komme sånn der familievideo eller noe sånt. Altså vise hele familien min. Sånn da. Ja. Ok. Hvis vi får fisk nå også, da skal jeg vise dem hvis jeg klarer å filme. Og ha det! Så dette er alle fiskene vi fikk i dag. Den største er min. Og han skal prøve å fiske litt mer. Og her er min første hund. Og der er min andre hund. Så her er egentlig alle fiskene vi fikk i dag. I morgen så skal vi også fiske og filme. Ja, så det kommer til å bli mye i morgen også. Bye! Nå skal vi utforske hva det er inni de her fiskene. Først må jeg bare liksom få en kald. Og nå skal jeg... Så tar vi og putter den her også. Ja. Ja. Det blir litt interessant å se hva det var inni her også. Jeg vet ikke hva det kalles på norsk. Egg. Hæ? Det er rogn, tror jeg. Og så, jeg tror pappa vil spise det her. Kanskje. Jeg vet ikke. Men hvordan? Jeg bare tar det ut den her. Der. Det var ikke... Og det var en... Det ser ut som det var en liten fisk her. Også. Oi. Jeg tok fisken og her er hodet vært. Som dere ser der. Som den andre jenta har vel spist en laksunge. Og her må vi så ta litt ut i her. Ja, det svarte. Og så går vi og vasker den her også. Ja, vi vasker den her. Det ser ut som det var slutten på dagens video. Og så lik for mer videoer, og abonner for mer, og del gjerne videoen. Og vi snakkes en helt annen dag.